Da har vi en flott vinterdag her på Gapahuken. Vi har hatt en pølsefest, og da var det 38 som hadde møtt opp, så det var vi fornøyd med. Ja, det er kjempebra. Sol og fint. Og... ja, sol og fint. Og så har vi jo bedt inn en Kristen Bartnes. Han er jo, kjenner jo Ilseng godt gjennom turistforeningen, ikke sant? Ja, han kjenner Ilseng godt, og ja, det dere har gjort her med Ilseng-stien og aktiviteten på Staren og alt jo. Ja, og så var det sånn at Stange Senterpartiet har vært i 100 år. Så jeg har vært med i kommunestyret for Senterpartiet i 16 år, sånn sett så kjenner jeg Stange veldig godt. Ja. Jeg hadde et lite innlegg, for de drev og diskuterte partiprogram for kommende fireårsperiode. Ja. Og da sa jeg at da må det komme tydelig fram at nå er det Ilseng sin tur. Godt. Ilseng har kommet litt i bakhevje på i Stange kommune når det gjelder investeringsmessig. Men nå, nå har jeg sagt ja til at det skal bygge ut fengselet, nye arbeidsplasser. Det er et fantastisk naturområde. Nå er det interesse for å legge ut boligområdet. Nå skjer det veldig mye, og da må kommunen være helt tydelig på at nå er det Ilseng sin tur. Og det som er det viktige her nå, det er at Breireblikk skole, det blir det tatt tak i og investert og lagt rette for at den kan ta imot større barnekull når det kommer folk flyttende til her. Og så er Ilseng en interessant sak, for det ligger i grensa til Hamar og Løten, men det tilhører Stange. Så her kan det jo også være et kreativt interkommunalt samarbeid for å bygge opp det samfunnet her. Så har vi jo togstopp også, egentlig, som ikke kommer litt i bakleksa. Den kan jo bli viktig for fremtiden også. Det kan bli kjempeviktig. Ja. Og så er det jo en annen ting om Ilseng, det er jo jordbruket rundt omkring. Ja. Og så er det trekkfuglene. Det er et så kreativt liv. Aktivt idrettslag. Og om vinteren det er løypekjøring. Folk kan ta på seg skia. Og rett ut ifra døra. Og om sommeren så er det turstier. Det er så lagt til rette. For både oss, han som begynner å dra på året, og barnefamilien med små unger. Det stidugnadsarbeid som er gjort her på Ilseng, når Ilsengstien var ferdig, så ble den kåret som nasjonal beste sti. Og det er ikke mange ting i Stange som blir kåret som nasjons beste. Og det er ganske viktig, også nå i ettertid. Så er dette arbeidet videreutviklet, så nå kan vi gå opp til Gåsbø. Og når vi kommer til Gåsbø, så kan vi gå til Rondane. Så grunnlaget her for Dugna er kjempebra. Det er bare nå, og politikerne byr opp og satser på Ilseng. Nei, men da tror vi har fått med oss det viktigste her nå. Tusen takk, Kristen. Nå er det bare opp til politikerne. Ja, nå er det bare opp til politikerne. Vi, Hans, er enige. Og sola skinner alltid på Ilseng. Ja, det er det. Det er veldig bra. Vi skal følge med hva politikerne gjør, vi.